Fin fredag, Almi! Fin fredag! Hvor ringer du fra? Vestby. Vestby! Wow, kult! Du har 20 sekunder, Almi, på å gjette hva som oppe I boksen fra nå. Det her greier du, kom igjen. Mykt? Ja, det det. Kom igjen, du gjør det. Det stort? Nei, det det ikke. Det ganske lite. Det noe man kan ha på seg? Ja, det det. Ja, ja. Det noe man kan ha på hodet? Ja, faktisk. Det en kapp? Almi, der gikk dessverre tiden din ut. Men vi har med oss en til. Og da skal vi si fin fredag til Jenny. Fin fredag, Jenny. Jenny der? Hei. Hei, Jenny. Fin fredag. Jenny. Hvor ringer du fra? Fin fredag. Hvor ringer du fra? Gjøvik. Ja, hunderen utenfor Gjøvik. Litt, det rett ved. Ja, det rett ved. Du har 20 sekunder, Jenny, på å gjette hva som I boksen fra nå. Kom igjen, Jenny. Det en lue? Nei, det det ikke. Kom igjen, Jenny. Det caps? Nei, det heller ikke. Det headset? Nei. Det her greier du, kom igjen, Jenny. Mikrofon? Nei, det ikke det. Jenny, dessverre så gikk tiden din ut. Men, Jenny, du klarte ikke. Men, du skal få autograf. Det skal du få, Jenny. Og fin fredag t-skjorte. Sett. Fin fredag videre. Vi skal se på Mia. Og der det sånn at Mia, Iben og Alexandra, de har glidd fra hverandre. Og nå bygger det seg opp til å bli skikkelig dårlig stemning. Og nå skal vi si fin fredag til Karina. Hei. Hei, Karina. Hei. Hei. Du har 20 sekunder på å gjette hva som oppi her fra nå. Det en kamp? Nei. Det hårskille? Nei. Det pute? Nei! Men du kan bruke det sånn! Du kan bruke det til å sove, noe som du... Det sånn sovemaske? Ja! Det det, Karina! La. Du må fortelle, det ikke bare sånn vanlig sovemaske. Karina, det ikke en vanlig sovemaske. Dette en sovemaske jeg selv har brukt fra Florø-flyet etter at jeg hadde festet litt for hardt, til da finalen. Det rett og slett en feiresovemaske. Det det. Som du brukte på veien hjem. Sett. Og den skal vi sende hjem til deg, Karina. Og så skal du få autograf du også, selvfølgelig. Fy fredag videre! Ha det. Okay. Hun ble glad. Ja, hun ble det. Hun ble liksom. Du lurer på om du skal bli glad også. Ok. Ja, fordi at du har en bestevenninne. Ja. Som du ikke ser så ofte, hun bor I New York. Nei. Ja. Men hun har vi fått taket. Nei! Ikke hit! Nei! Men direkte fra New York. Det sant? Det Silja! Silja? Silja? Hallo? Jeg på? Ja, du på! Du på! Silja, hallo! Hør da! Hun har lettis nå, hun. Ja, hør da. Right above you. Night breezes seem to whisper, I love you. I love you. Singing in a sycamore tree. Dream a little dream of me. Oh, hi, Silja. Jeg savner deg, jeg. Det bestevenninna mi. Jeg savner deg. Jeg ser deg jo ikke, men jeg hører deg. Jeg ble rørt nå. Jeg kan ikke se deg, men du, hvis du bare ser, vi har en liten sjanse. Du må kikke litt der, bare se hvordan den ser ut. Hei! Der du jo! Hei! Hei! Så. Men hun kan ikke se deg, så vi må gjøre sånn her. Og så bare, vil jeg, Silja? Silja? Ja. Nå kan jo ikke du og Tooji kline. På I Baku. Så da lurer jeg på, hva synes du han skal gjøre hvis han vinner? Hvis han skal vinne, hvis han vinner, når han vinner, mener du? Ja, når han vinner. Selvfølgelig, når han vinner. Da han får ikke lov å kline noen andre, for da blir jeg kjempelei meg. Så han må, han kan gjøre pluck the chicken. Pluck the chicken, kan man pluck the chicken. Det Silje og meg som dans, vi plukker kyllingen. Det det vi gjør. Silja, du skal se på. Selvfølgelig skal jeg se på. Ja, hvis jeg får ikke meg en billett, kom. Du, har du sånn amerikansk mobil sånn at du kan stemme, eller? Ja. Ja, stem. Nå, du, tusen takk for at du var med, Silja. Jeg blir glad I deg, jeg også. Ja, ha det. Ha det.
Du, nå skal jeg... ring meg. Ring meg. Du, nå skal vi sjekke om du klar for den store finalen I Eurovision. Nå skal jeg leke at jeg en litt annen, skal jeg si sånn. Velkommen til denne store Euroquizen med Tooji! Yes! Hello! Og hallo! Hei! Du har fått heia-gjeng! Jeg har fått heia-gjeng! Hvor kom dere fra? Hei. De kom fra Charmers! Yeah, Charmers! Ok, du klar for første spørsmål? Jeg klar for det første spørsmålet. Der du. Der jeg. Hei. Og du I Norge. Men du skal reise til Aserbajdsjan. Og hvor? Dette altså et kart over Europa. For de som ikke... Og litt til. Så tingen som at jeg, når jeg førte Aserbajdsjan, tenkte jeg sånn, hvor det? Og vet du hvor det Da reiser Tooji hele veien fra Noreg. Hele skal du fly sånn sik-sak? Jeg skal fly sik-sak til dit. Det Baku. Det helt riktig! Ja. Det ett poeng! Yes! Let's go, Tooji! Hørte du det? Så kult! Men bare si at det landet her, Iran, det det landet som du kommer fra. Jeg kommer derifra. Da fikk jeg et poeng også. Da fikk du poeng. Men jeg gir til deg, så du har 2 poeng. Give me 5, yay! Let's go, Tooji! Yes! Ok, her det et flagg. Det Japan. Det jo ikke I Europa. Nei. Men jeg vil at du skal putte det der hvor det bor flest japanere I Europa. Ok, ok, ok. Gi meg det. Fordi jeg har hørt at det flest japanere faktisk her borte. Det riktig? Ja, og det heter, hva heter dette landet? England! Ja, det heter England eller Storbritannia. Storbritannia. Riktig. Ja, du har 3 poeng! Yes! Let's go, Tooji! Jeg får lyst til å være med selv. Ok, og så lurer jeg på om du kan si stem på meg. Jeg best på japansk. Jeg kan ikke si det, men jeg kan si konnichiwa, watashi wa Tooji des. Nihongo wa motto mo kirei desu ne. Det betyr? Det betyr, hei, jeg heter Tooji, og japansk kjempefint. Ja, da får du 2 poeng. Nå har du 5 poeng. Yes! Let's go, Tooji! Her seierstansen. Og så det sånn, Tooji, at vi regner med at du får stemmene fra Danmark, Sverige og Finland. Ja. Men det som viktig i Eurovision, når du får stemme fra land som ligger langt unna. Jaha. Derfor må du vite hvor de ligger, og vite litt om det. Nei! Hvilket flagg dette? Du vet hva? Det har jeg faktisk veldig dårlig på geografi, så jeg vet ikke, liksom. Du, det er nærme nok. Det det? Ja, hvilket, vil du gjette på land? Det Serbia? Det Ukraina. Ukraina! Når du ser dette flagget her, veive, så kan du bare si sånn, hello, Ukraine! Ukraina, ja, ikke sant? Poeng? Du fikk poeng. Fikk jeg poeng? Du fikk et halvt poeng? Jeg fikk et halvt poeng. 5,5 har du nå. 5,5, yes! Let's go, Tooji! Og så det dette flagget her. Du, kan ikke du komme? Ja, det må vi det kan være. Det. Ja, men du, jeg så dårlig på det. Men si hvilket land det. Spania? Det Spania? Ja, Spania. Og Spania ligger... Du, jeg helt sugen på det. Hjelp meg litt her nå. Der, takk! Ja, det visste jeg. Men kan du si noe på spansk? Si, hablo un poquito español también, pero comprendo más que me hablo. Og det betyr... Altså, jeg snakker litt spansk også, men jeg forstår mer enn jeg snakker. Det fantastisk, og det må du si når du ser noen vifte med det flagget. Da får du stemmene fra Sverige! Da har du 6 poeng! Yes. 6,5! Let's go, Tooji! Det veldig bra! Takk. Så bare si helt til slutt. Ja. Du kan få et ekstra poeng, eller du sier, jeg har denne pokalen her. Jeg vil gjerne at du bare skal sette den på det land som kommer til å vinne Eurovision. Vet du hvilket land det kommer til å bli? Det kommer til å bli Norge! Yay! Og da fikk du 10 poeng! Yes! Og du helt klar! Du helt give klar! Give me five! Give me five! Det veldig bra. Så har jeg den her, og så bare setter henne der. Lena. Hva gjør hun der egentlig? Nei, fordi hun var vant en gang vi hadde det her I Norge. Du, den lyden der. Det betyr at musikkvideoduellen ferdig. Og vet du hvem som vant? Jeg har en sånn sjette sans på 18. Atle, det? Atle Pettersen med Shine! Tooji! Atle Pettersen kommer hit neste fredag, skal få spørsmål fra deg. Yes, det blir kult. Men nå må du gjøre deg klar, fordi du skal I stemmeskiftet!
Og hva skal du synge? Let it be. I don't know the lyrics, but it doesn't matter, care for me. Words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Oh, let it be.